Vi holdt på I går med eksempel 10 på side 215. Og vi fortsatte med det I dag, for det dreier seg om normalfordeling. Vi skal regne et eksempel nå, for det har vært mye teori. Og vi skal regne et eksempel og fortsette på det vi holdt på med I går på side 215 I kompendiet. Og det eksempelet, det dreide seg om logistikk da, I forhold til å få rett mengde rør til rett lengde til rett plass. Og vi så på en bedrift som produserte rør på en lengde på 9 meter, og som hadde en halvbredde på pluss minus 0,1 meter. Så hvis dere vil, så kan alle slå opp på 215 og skrive her på ligning 143 halvbredde. Det kan vi gjerne skrive her, standardavvik. Så kan vi skrive det på side 215 og ligning 143 halvbredde. For det sier noe om hvor brei eller smal den normalfordelingen Og så definerte vi I går, hva spørsmålet da I oppgave A? Hva mener du hensiktsmessig, eller hvordan vil du definere en stokastisk variabel? Jo, det var mange som sa lengde, og det rett. Men jeg har lyst også at vi skal føye til for et tilfeldig valgt rør som produseres av produsenten. Det det som har ei det det som hensiktsmessig å definere lengden og spørsmålet lengde hva? Jo, til et tilfeldig valgt rør. Så hvis vi ser her x lik lengden altså antall meter I tilfellet her da. For et tilfeldig valgt rør. Og stor X det stokastisk variabel, at det har noe med tilfeldig å gjøre, det jo ikke urimelig. Stokkvar. Og så skulle vi regne ut sannsynligheten for at røret 9,2 meter eller lenger. Det var spørsmål B. Og hvis vi skal oversette den setningen der til matematikk eller statistikk, så står det nesten foran nesa på oss. For det vi skal det oppgave å spørre at det sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør 9,2 eller mer. Det P av at x større enn eller lik 9,2. Og det var særlig to triks vi måtte huske på I forbindelse med normalfordeling. Noen som husker de to triksa? Ja, det det ene trikset, standardisere. Men hvis vi tar det første først, hva det første vi må se etter? Ja, vi må se om ulikheten rett vei, og en rett vei her. Nei, hva gjør vi da? En minus den samme tingen med omvendt. Ulikhetstegn. Og hvor, altså det her, samme som 1 minus p av x mindre enn eller lik 9,2. Hvor stammer den eneren herfra? Ikke volymet, men arealet under sannsynlighetstettheten må alltid være 0, nei, alltid være 1 for at det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det var triks 1.
Det her, hva var triks 2? Hva skjer nå i neste omgang? Det var noen som sa her, tror de. Ja, standardisere. Vi må gå fra X-verden til Z-verden. Og så triks 3, kanskje vi skal si da. Hvis vi kommer i den situasjonen at når vi er Z-verden og standardisert, så får vi et negativt argument. Hvordan kommer vi oss ut av den knipa? Det blir en minus det. Så det to sånne en minuser som inngår. Den ene en minusen stammer for at hvis det der er feil vei, da får vi en minus. Den andre stammer fra at hvis vi får negativt argumentet etter standardisering, at setten blir negativt argument, så blir det også en minus. Så det to måter å få en minus på. Den ene måten er hvis den der et tvar, og den andre måten hvis den standardiserte versjonen av den der et tvar. Og da fikk vi et svar på det her i går, og vi fikk altså lik 0,023, som er altså 2,3%. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at lengden av et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1? Da har vi nødt til å oversette oppgaver til matematikk. Og så hvis vi, det er noe som ligger mellom ting, da kan vi sette x-en i midten, om vi vil. Og så setter vi 9,2 da, 9,1 ja. 9,1 der, og 8,9. Hva skal stå der? Mindre enn eller lik. Sånn som dette. Og det tar rett vei. Hvordan vei skal den avstå? Andre veien eller samme veien? Samme veien. Samme veien, ja. Den regelen som vi har, det at hvis det her er en munn som gaper, så gaper du alltid mot det største. Altså at 9,1 det skal være større enn x-en, og x-en skal være større enn 8,9. Så vi gaper alltid mot det som er det store. Det er i hvert fall min huskeregel. Det er ikke noen matematikkregel, men det er huskeregel. Ja, og hvordan takler vi sånne ulikheter da? Ta et intervall, dette her. Og det var for så vidt et intervall, dette her. Men her er det bare en større enn. Hvordan takler vi det da? Det er den største intervallet. Ja, det er så riktig at jeg sier det høyt. Vi tar det største intervallet og trekker fra det minste. Altså, det her er det samme som P av x er mindre enn eller lik 9,1 minus P av x er mindre enn eller lik 8,9. Kjøper dere den? Det var det jeg viste i går med en linjal. Og nå er dette rett frem, er det ikke det? For nå er dette her rett vei og rett vei. Så da slapper vi den første en minusen. Og så, hva gjør vi nå? Standardisere. Det er helt rett. Og når vi gjør det, og regner på, så får vi 0,6826. To strekk bak og to strekk foran.
Spørsmål? Ja, du jobber i bedriften som har ansvar for leveranse av gassrør til store prosjekt, herunder også tilhørende logistikk og kvalitetssikring. Et av flere mål på kvalitet i den sammenheng presisjon av lengden av rørene. Bedriften har fått oppdrag fra Norske Shell til å produsere 11,25 kilometer med gassrør for Shell på Nyhamna i Aukra. Shell krever en feilmargin på 5 pluss minus 5 meter får de 11 kilometer med rør. Som ganske strenge krav da, Shell tydeligvis. Dette betyr at Shell kan leve med den totale lengden på røret er 5 meter lengre eller kortere enn spesifisert verdi. Altså at det er 5 minus kortere eller lengre enn 11,25 kilometer. Hva er forventet totallengde av rørledningen? Ja, hvordan skal vi starte denne oppgaven her? Definisjon av? Forventning. Ja, det kan være en start. Jeg tror ikke det er hensiktsmessig her. Altså det første vi må gjøre, tror jeg, det er å finne ut hvor mange rør vi trenger. For hvis vi ser her, så ser vi at skal ha 1250 meter med rør. Og hvis hver av de røra da, 9 meter, hvor mange rør trenger vi da? Antall rør. Er du enig i at det blir 11,25 meter delt på 9 meter? Kjøper dere den? Altså hvis det var 10 meter da, hvor mange rør hadde vi trengt da? Hvis det hadde vært 10 meter, hvis hvert rør hadde vært 10 meter, og så trenger vi så mye. Ja, da hadde det vært 1125, for da kunne vi bare strøke den nulleren der mot den nulleren der nede. Hva som skjer med meteren her da? Kan strykes, ja. For et antall, det har ikke benevning. Det er bare et tall. Så der er det sånn det skal være. Og hvis vi deler det her på og setter inn i kalkisten, så får vi 1250. Så for å kunne få rørledning nok, så trenger de 1250 rør skal de levere til Aukra. Er du også enig i at hvis vi ser på totale lengden, hvis det her er lengden for ett rør, 9 meter da, forventninger ikke nok, men det her er lengden for ett rør. Er du enig i at den totale lengden, det er x2, det er samme som totallengden, det er lengden av rør 1, pluss lengden av rør 2, pluss lengden av rør 3, pluss lengden av rør nummer 1250. For vi trenger 1250 rør for å kunne strekke på 11,25 kilometer. Men hver av disse her, x-en, det er hva for noe?
Og en sum av stokastiske variabler også en stokastisk variabel. Så dette fortsatt en stokastisk variabel, siden alle på denne siden en stokastisk variabel, så må også selvfølgelig alle på andre, eller størrelsen på andre siden også være stokastisk variabel. Hva det oppgaven spør etter? Oppgave David. Ja, bra. Skal finne. Altså det du sa var forventet totallengde. Så hvis vi skal oversette dette der, norsken til matematikk, og gå den veien i oversettelsen, hva blir det her matematisk? Hva forventning for noe? Ja. Og hva det vi skal finne forventninger av? X tot, ja. Den totale lengden. Det helt rett. Det helt rett, ja. Og hva X tot for noe? Det helt rett, det jo. Og da tar vi og setter inn det her. Sett inn den karen her. Sett den inn her, og da får vi. Vi må huske på at E-en skal stå utenfor, den må vi ikke glemme. Vi skal ta E av X, expectation av X. Og da må vi ta E av hele dyret her. Hva sier formelsamlinga, for det er den vi får lov å bruke på eksamen, at det der er for noe? Hvis vi slår på side 48 i formelsamlinga, alle gjør det. 48. Side 48 i formelsamlinga. Der har vi oppsummering av en del regneregler. Hva er forventninger av en sum av stokastiske variabler? Hva er det lik? Forventning av hver enkelt, ja. Det er helt rett. Så rent teknisk, og det kan vi huske på, forventninger av en sum er summen av forventninger. Og det her er ligning 5-14. I formelsamlinga. Hva er Arne og Bjørnar i vårt tilfelle? Nei? En, ja. For hvis det er null, så blir det ingenting. Forventning av null, og det er null. Men Arne og Bjørnar er en. Men vi har ikke X og Y, vi har... Vi har ikke...
Vi har x1 og x2, ja. Og gjør det noe? Nei. Så det her blir, om vi vil, 1 ganger e av x1 pluss 1, om vi vil, ganger e av x2 pluss 1 ganger e av x1250. Hva er forventet lengde til rør nummer 1? 9, ja. Med andre ord, det er altså, hvis vi ser i oppgaven, så det er en normalfordeling, så det er samme som my. Og hva er forventet lengde av rør nummer 2? Og rør nummer 1250. Hvor mange sånne har vi? Så forventet totallengde av det store røret, det er bare antall rør, 1250, ganger forventet lengde til hvert enkelt rør. Jeg har også lyst til å prøve å tolke dette her. Hvis vi bare starter her, og så pløyer vi gjennom og kommer dit. Hva er det her betyr? Og x'en, en enkelt x er definert her, og x'tot er definert der. Jeg har også lyst til å prøve seg å starte her. For forventet totallengde av hele røret, er 1125, 11250 meter. Oppgave E. Hvorfor er det interessant for oss å finne usikkerheten, eller variansen, eller spredningen i dette tilfellet? Hvorfor er det interessant? Hvorfor er vi interessert i usikkerheten her? Ja, for å finne standardavviket, helt rett. Men hvorfor er det interessant da? So what? Når vi har funnet det, hva så? Ja, fordi at Shell satte et krav til standardavviket, spredninga, halvbredden, da de sa det at vi kan tolerere pluss minus 5 meter på 11 kilometer. Så det er kjempeinteressant å finne standardavviket da, for å se om maskiner som produserer røra kutter så nøyaktige lengder, at vi er innenfor kravet som Shell stiller. Anta at lengden av hvert røret er uavhengig. Hvorfor er det viktig å anta? Hvis vi går tilbake til... Hvis vi går til... Hva er det vi skal finne her nå? Hva er det de spør at oppgaven er rent matematisk?
Ja, det er helt rett det du sa der, at det var forventet avvik, det er helt rett. Men hvis vi skal oversette det norsken som du sa, som var helt rett, hvis vi skal oversette det til matematikk, eller statistikk da, hva blir det? Ja, variansen til x-tot, ja. Så i oppgave E, så skal ikke vi finne, da skal vi finne variansen. Skal vi finne? Vi skal finne variansen til e-tot, og det er samme som variansen av den der. Ok, men la oss gå tilbake til formelsamlingen, og se om vi har noe. Hvorfor har vi ikke en varians av en sum her, da? Ja, hvorfor står det en annen plass? Hvorfor står det ikke der? Det burde jo samles opp der det naturlig hører hjemme. Hva hadde vi ikke hadde lært ved det tidspunktet? Jo, det, summering hadde vi lært ved det tidspunktet. Ja, men generelt så er det som kovariantledd. Og det lærte vi ikke før langt ut i kapittel. Ja, det er jeg faktisk litt usikker på. Kapittel 6, tror jeg det var. Så hvis vi slår opp i formelsamlinga, og kun formelsamlinga nå, det kan alle gjøre. Kan dere hjelpe med å lete? Side 60, ja. Kan noen bra? Den setningen der. Det er en varians av en sum. Vi ser her, det er en varians av, hvis vi skriver det her. Varians av AX pluss BY. Hva er det generelt lik? A i andre ganger variansen til en ene pluss B i andre gange variansen til en andre gange pluss minus dele pluss 2AB gange. Ja, det er rett. Var det her en sterke eller en svake egenskapen? Svake, stemmer. Det der da, hva er det for noe? Som vi per antakelse har, og det er en rimelig antakelse i dette tilfellet. Hva er uavhengighet? Er den sterke eller den svake egenskapen? Så hvis vi har uavhengighet, så... Ja. Stryker den, og så står vi an bare med denne. Ja, men da gjør vi, ja. Da variansen, hva får vi her da? En i andre gange variansen til en ene. Pluss 1 i gange variansen til den andre, pluss 1 i. Og hva er variansen til rør nummer 1? Ja. Bra, sigma i andre. Og hva er variansen til rør 2? Og variansen til rør 1250. Vi har fortsatt så mange rør. Og hva er sigma i andre? ...1250 ganger 0,1 meter. Og hva blir benevnelsen her?
Kvadratmeter, ja. Sprøtt. Så dette her det blir, skal vi se, blir 12,5. 12,5 meter i andre. Hvis vi skal finne standardavviket da. For det er det vi vil ha, for vi vil måle usikkerheten i meter. Hva er standardavviket? Av x, hva skal stå der? Tot, ja. Bra. Kvadratrot av 12,5? 3,54. Kvadratrot av meter i andre? Meter. Vi hadde kommet og fått bot hvis vi hadde gitt et rør som er for langt. Har vi en maskin som etter all sannsynlighet, i hvert fall relativt stor sannsynlighet, vi skal snakke om det litt etterpå, det har noe med konfidensintervall å gjøre. Men hva tolererte selv? Pluss minus 5 meter. Dette er en normalfordeling. Det blå området der, det er sannsynligheten for at vi ligger innenfor en stykk halvbredde. Sannsynligheten for at vi ligger innenfor i dette tilfellet, her, pluss minus en stykk halvbredde, det er det blå arealet. Husker dere at i går så regnet vi på det her, og så fikk vi et tall som var 68,2? Husker dere fra i går? Tallet 68,2, det er det blå arealet. Det blå arealet tilsvarer sannsynligheten for at vi ligger innenfor en halvbredde til hver side. Så det er 68,2% sannsynlighet for at røret ligger pluss minus 3,54 meter. Som ligger innenfor altså 11.250 meter pluss minus 3,5. Det er det 68% sannsynlighet for. Dette er noe med konfidensintervall som statistikk 2 tar mer for seg. Det skal ikke vi gjøre et stort nummer ut av her. Vi holder oss til det vi skal holde oss til, nemlig å finne standardavviket. Og her har vi gjort det. Jeg har lyst til at dere skal kunne og bruke seg formlene der, som er i formelsamlinga, nemlig denne formelen, summen av en varians. Denne formelen har jeg lyst til at dere skal kunne. Jeg har også lyst til at dere skal kunne den tilsvarende formelen for forventning. Og den tilsvarende formelen for forventning, den ser sånn ut. Så den ene formelen, den står på 6,20.
Her står den ene generelle formelen, og her står den andre formelen. De har jeg lyst til at dere skal kunne. Hvis vi går tilbake til oppgaven, så spør oppgaven følgende. Hva er sannsynlighet for totallengden for lang eller for kort? For det er jo interessant for oss å vite om totallengden for lang eller for kort. Altså, hvor stor sannsynlighet er det? For selv om det her lå innenfor, så er det bare 68% sannsynlighet for at vi er innenfor det intervallet. Derfor så er det berettiget av oss å spørre, som der, i oppgave finn, at hva er sannsynligheten for at den totallengden er for lang eller for kort? Og hvordan skal vi angripe denne oppgaven her? Er det noen som har en idé? Det første vi kanskje må gjøre, det er å oversette oppgaven og forstå oppgaven og oversette den til matematikk eller statistikk. Hvordan skal vi gjøre det? Ja, jeg tror det var rett, men dere har munnen på hverandre. Vi hørte det ikke. Hva er for lang da? 5 meter for mye. Ja, 5 meter for mye. Så hvis vi tar over, det var oppgave finn. Hvis vi gjør det sånn halvmatematisk først da. P av for kort eller for lang. For kort. Eller for lang. Bare se nå at jeg bruker samme notasjon som i boka. Det er det vi skal finne. Enig? Men hva betyr det her, hvis det går litt mer matematisk da, hva betyr det? For kort, hva det vil si? Ja, det betyr at x tot må være mindre enn 11,250 minus 5 meter. Right? Og det her er det samme som du sier, 11,245. Og hva betyr dette? Ja, det er altså x tot som er da større enn 11,250 pluss 5. Hvis det er større enn de ekstra 5 meterne, da er det for stort. Og da blir det, da godkjenner ikke selv leveransen vår. Så hvis vi skriver hva det her er da, så betyr det her at det er P av x tot er mindre enn 11,245. Hva er det for noe? Er det smiley-feil eller sad-feis? Smiley-feis, ja. Eller x tot er større enn 11,255.
Ok, enig i det? For kort eller for lang? Det er lik. X tot er mindre enn 11,245. Eller X tot er større enn 11,255. Enig? Vi fortsatte med det i andre timen, tror jeg. Så tar vi oss en pause nå.